skuetrening. Så du kan dra det opp. Hår kan dra seg opp. Jeg må lage en sånn stort fint her. Da. Så skal du fortsette. Og jeg skal sove. Så ja. Veldig interessant det her også. Så hvis det er noe dere vil ha meg til å gjøre i Sims, så gjør jeg sikkert. Og ikke så jeg brenner noe, for vi har allerede brunt ned hele huset. Ikke sant, Tavar? Og alt på hår sin feil. Så vi skal bare zoome inn på malingene deres. Og så er det sånn, det er sånn kriminellt mye maling. Litt huset. Så setter vi på ditt da. Så ja. Bare si fra hvis det er noe dere vil ha med til å gjøre Sims, det er sikkert som jeg sa. Sims, veldig kjekt spill, som jeg gjorde forrige veke. Hva du gjør på det, Håvard? Hva du gjør på forrige veke da? Men det blir fremdeles siden veker da. Gudene vet når ditt kommer ut. I hvert fall med hvor stor filen blir da etter Fraps drittige. Herre. Så ja, som jeg sa, malegalskap i huset. Man må tjene sykt på det, bare ikke selke et eneste bilde enda. Så ja. De fleste bare godt lagt seg. Jævla nups! Hore! Aslak, stopp! Ta maldriet! Og gud, han vet hva han håper tenker. Men sikkert et eller annet stygt, så vil jeg ikke gjøre det. Nei, jeg har gjort det. Kom an, Aslak. Kom an. Ok, mal, gutt. Mal! Sånn, jeg kan stå opp og fortsette å male. Yes! Så inventoryen min, jeg har et bilde som er dårlig. Han Håvard. Bare tatt sånn cirka alle bilder i huset. Håvard, Håvard, Odd, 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 Håvard, Aslak, Håvard, Håvard, Odd, Aslak, Aslak, Håvard, Odd, Håvard. Og Aslak. Så Aslak, som ikke er så mange. Aslak, Håvard, Aslak, Odd og Aslak. Så ja, det er det for i dag. Ha det. Vent, ikke vent. Her. Ha det. Vent, vent, vent. Faen.